Hat du noch mal kein Dokum denn noch gesehen? Oh, du hast Bild hat das Bild mehr. En ekte Mandalorian. Tror du jeg det? Velkommen til Brettspillere. Ja, Brettspillorians. Jep. Åh, to hjelmer for prisen av en. Så du ser, vi har BB-8 her som skal hjelpe oss med lyden. Det var han. Vi skal snakke om spillet Darkseid Rising. Ja, første gang jeg spilte det. Da ville jeg bare på mørkesiden, for det var så vanskelig. Yes. Vi spiller altså den gode siden, altså rebellene, mot Imperiet, som er den onde siden, mørkesiden. Og målet, det er å stoppe disse skurkene her, før dødsstjernen blir ferdig konstruert, eller før vi har mistet for mange av våre venner. Den enkleste tingen er en av de vanskeligste. Og det er? Den enkleste måten å spille på. Og det på bare 7. Ja, altså det den letteste vanskelighetsgraden, ja. Den er ille nok hvis, i seg selv. Men hvordan vinner man da? Er det bare å ta deg kort og sånn, ferdig? Nei. Nei. Så, som du ser. For eksempel på Tron. Så må vi ta en sånn et. En sånn en. Hva er det for noe? Terningene. Terninger? Hva er det? Terningsspill? Ja, så her, masse terninger. Ei. Hæ? Masse terninger. Ja, men det er masse terninger i spillet. Ja, men så her. Du har den. Ja, den går i terning. Det viser hvor mange terninger du kan ha. Ja, ok. Yes. For hver spiller får en sånn faction, som viser hva slags terninger du har, og spesialitet. Og hver terning har spesielle symboler på seg. De er helt like, med unntak av at den blå terningen har for eksempel en duplikat sånn firkantsymbol. Den røde terningen har en duplikat, eller dobbeltverdig kampsymbol. Den grønne har dobbelt av imperiesymbol. Yes, og den svarte her har vel den planetsymbolet E. Så det er litt forskjell på terningene du bruker, og de har veldig stor påvirkning på hvilke terningbøst du bruker til de forskjellige kortene. Ja, det som er vanskeligst i dette spillet, er å la de her, som er på dette brettet her, overleve. Ja, vennene våre tenker du på. Som er her. Ja. For eksempel, si at dette her er en venn. Ligger her. Har... og så tar Darth Vader, snur seg mot han. Ja. På grunn av den... denne her terningen. Ja, ok. Når du trilter han. Så viser hvilken vei den skal gå. Ja, så hver runde så skjer følgende. Du skal velge hvor ditt lag, altså han har sitt lag med sine folk. Opps, ikke den. Jeg har mitt lag med mine folk. Og på hans tur så må han velge da med sin markør hvor han skal være her. Det er tre planeter. Du har Edao, Scarif og Jeddah. Så han går til Scarif-siden for å bekjempe disse tre folkene som er der. Først må du trille dødsstjernetrening faktisk. Ja, det gjelder å... Vi må snu disse. Ja. Det som gjelder, er det at man ikke har lyst til at alle disse her skal bli fylt opp med gule. Og hvis de gjør det, så skjer det dumme ting. Da er dødstjernen ferdig. Og for hver gang de snur seg, så skjer det en ting hver gang du får den samme terningen igjen. Ja. Men ja, trill den først, dødstjernterningen, og se hva som skjer. Gul! Ja, yes. Da kommer du på den gule her, siden det er gult til resultat. Og så tar vi en gul på gul. Ja, gul på, det er helt tilfeldig, det er gul på alt. Så skal den godeste Darth Vader trilles. Det er hans sverd. Hvorfor har du det? Ok, jeg skal ikke vite det. Greit. Triller den. Og da må vi se hva som står der. Da står det L. Som betyr left. Ja.
Så han svinger seg til venstre område. Du ser den pilen her peker på hvor han peker mot. Og da blir alle disse rebellene, vennene våre, blir skadet. Og den lilla, den gjør tingen sin. Ja, lilla er fientlige, de er imperiet. Og da leser teksten at de andre her i området, som er rød og blå, disse grønne, de får skade. Så det skjedde ingenting. Det skummeleste med Darth Vader er det at det er tre og plasser han kan gå. Mm. Og... Så ingen steder er trygge? Nei. Hvis du går her, så kan han svinge seg til venstre. Går du her til høyre, står du på stille, så kan han også stille. På grunn av Darth Vader. Ja. Så det er flere ting som gjør at alle stederne er utrygge. Det er helt tilfeldig. Men si at vi står på samme sted, og han snur seg dit, så får begge to lagene seg en smekk på fingeren. Men ja. Det er veldig vanskelig å vinne. Ja, det er det. Men nå, det er din tur. Du er her på Scarif. Hva gjør du på din tur? Først gjør jeg... Ja, vi har gjort terninger. Og så tar jeg terninger av de terninger jeg har. Og da ser vi på det brettet ditt. Du har fire røde terninger. Ja, og så... min startspiller, Luke, han tar og sier at hvis du har... Enda en rebellion som jeg har, Han Solo, så får du enda en grønn eller rød terning. Ja. Fordi det er det som står. Ja. Og Han Solo sier at du får en ekstra rød eller blå terning i tillegg. Ja. Sånn, da har du fem rød og en grønn da. Ja. Ja, triller vi. Og så får jeg alt det. Ja, så ser vi på symbolene, så matcher vi de symbolene opp med de som tar på kortene. Her trenger du kamp, her trenger du kamp og intelligens og husk hva den står for. Og husker hva den her står for. Men det er veldig dårlig egentlig hvis... Altså, å bare besegre én er knallvanskelig. Ok, men sier du vil besegre den da, hva gjør du nå med de terningene du har? Jeg tar og deler dem. Mhm. For eksempel, jeg fikk en dobbelt. En dobbelt cirka, ja. Og så fikk jeg en sånn, så... Ja, så nå har den faktisk fått én skade, men du har flere terninger igjen. Hva er du tapt da? Er du ferdig? Nei. Nei? Jeg kan legge den ut flere. Oi, vet du hva? Det her skjedde ikke når vi spilte spillet. Han fikk til ingenting. Nå får han til to skader på første kastet sitt. Det her tror jeg ikke noe på. Det var noe galt. Vi har juksa, helt sikkert. Hva var det du sa? Jeg sa at det er akkurat sånn som det skal være. Så dette er fint bra. Da fikk jeg en skade på Krennic her, og en skade på en Stormtrooper. Etter å få tak i så mange terninger, som er veldig vanskelig, så mister jeg bare ett. Så får du bare én skade. To skader sammen, da. Og da får du sånne bonusbrikker til deg. Det hadde du jo skadet for. Som er en sånn symbol og en tekst. Som viser hva du kan gjøre. Ja. Så det er sånn ekstra engangsbruke kan bruke, eller engangsting kan bruke. Men, vi, her er våre tapte venner. Vi tappte siste gang. Hvis vi har mistet så mange venner, så taper vi spillet. Enkel mode. Vi klarte å drepe en av syv mulig for å vinne spillet. Den eneste måten å vinne på. Og de har to måter å vinne på. Enten det... Eller at den blir ferdig. Ja. Og vet du hva som er veldig skummelt med denne? Nei. Hvis en av disse her kommer på maks, mm. og tar buttetur, til meg for eksempel, ja. Så må vi snu denne. Og da står det dette her. Ja, så skjer det i stedet for når den her kommer på gul neste gang, så skjer dette i stedet for. Det er ganske skummelt. Det er ganske ille. Og jo flere spillere, jo flere får straffen på det. Og hvis det er flere spillere, sier at det er sånn, så skal Darth Vader flytte seg fra hver eneste spiller og skade alle som står på plassen der. Så si at det er grønn sin tur, så får nå blå og rød sin skade. Og så er det lille sin tur, han går kanskje dit. Og da blir Darth Vader stående, så får de skade igjen. Og så er det rød sin tur, han går bort dit. Snur seg dit, og da får rød skade igjen. Altså, det er ikke måte på hvor mye skade som blir kastet rundt her. Darth Vader her, han er bare kjempeskummel. Hadde ikke Darth Vader her, så hadde det sikkert vært enda enklere. Ja, da hadde det nesten vært for enkelt. Men når disse her, ja, hver gang en sånn figur forsvinner, så legger vi til en ny. Ja, så si at vi klarer å gå hit da, og matcher de symbolene der, da får han som alliert. Yep. Sånn. Men da kommer det nytt kort fra Munka, sånn her. Da var det en ny alliert heldigvis, men det kan også være en skurk. Kjenner du til Sabine? Ja. Ja. Men du kan gjøre disse her tingene her nede hver gang det står at du kan bruke den. Og hvis det ikke står når du kan bruke den, så kan du bruke den hva som helst. Ja. Yep. Men det spillet altså, vi triller terning for Bestian, vi triller terning for han, og så triller vi terning for de kortene vi står rundt, og prøver å matche så godt vi kan. Hvis du ser nøye etter, så står det en ting under... Ja, den skjer aldri. Nei, den skjer aldri, det er så vanskelig. Ja, og når først skjer så glemmer man, for det skjer aldri. Så det er fort gjort. Men ja, er det gøy spill da?
Du sa at du har lyst til å gå til den mørke siden når du spiller spillet her. Hvorfor det? Fordi de mørke siden har det så enklere. Ja, de har det mye enklere. Alt for enkelt. Ja. Dessuten så er det veldig tilfeldig med terningene. Og i begynnelsen så har du kun 4 terninger. Det er det du får. Og vi spilte nå i stad før i denne videoen her. Og Christian her, han fikk ikke en eneste alliert. Jeg tror du spilte 5-6 ganger på rad. Ingenting, mens jeg fikk masse allierte. Han fikk ingenting, fordi han trilte kun en type symbol. Den her. Det hjelper ikke hvis du kun triller et type symbol. Jeg fikk i hvert fall 4 da. Nei, ja, til slutt. 3. Til slutt. Etter hvert så gjorde du det. Men i de første 5-6 rundene fikk du ingenting. Da hadde jeg bare Luke. Ja, kun Luke, og han var nesten død. Og når han døde, da fikk du X-Wingen. Ja. Ja. Så det var masse runder med ingenting fra din side. Bare fordi terningen sa nei. Så her er litt forskjellig. Selve figuren er jo kul da, men... Ja, den er jo knallfett. Det er det beste med spillet, tror jeg. Så er det fett? Knallfett. Boba Fett. Pappa Fett. Pappa Fett. Pappa Fett. Ja. Åh, takk for den! Ikke når jeg sier det, ikke når du sier det. Ja, men vil du anbefale spillet, Christian? Nei. Nei? Fordi det er kjedelig? Vanskelig? For vanskelig. For vanskelig? Eller, hvis jeg klarer det, så kan jeg skrive det i chatten. Ja, kommentaren. Ja, du kan faktisk ikke kommentere her siden du er med, Christian. Vi har masse strenge kommentarer da. Åh. Ja, det er YouTube-regler. Ja. Men ja, du kan skrive til mailen her nede. Det går an. Skrive til mailen min, hvis du har mail. Men ja, personlig så synes jeg spillet er litt kjedelig. Det er litt fordi at terningen bestemmer så utrolig mye av det som skjer, og han snur seg, du vet ikke hvor han snur seg, du kan miste helten dine på en sånn. Alt du har bygd opp, det skjer, blir kastet i søppel med en gang, du vet ikke hvor mye den skjer, hvor ofte den kommer til å skje, du vet ikke hvor du får disse bonusene, du vet ikke hvor ofte disse kommer ut, du vet ikke hvor ofte de blir trigget. Så jeg synes det hele tiden er sånn spittesmå skritt mot seier, og så blir du kastet langt tilbake igjen, og så føler jeg ikke noen progresjon i spillet. Så jeg synes ikke det er så veldig kjekt. Nei, det er ikke så veldig kjekt. Det føles helt umulig å vinne. Ja, det er ikke den følelsen jeg sitter med, men jeg skjønner godt at du synes det. Men jeg synes bare ikke det er gøy å spille. Fordi jeg har ikke noen kontroll. Det er bare å prøve med det beste mulig. Å, vet du hva det verste er? Nei. Det er ikke noen Boba Fett. Nei, det er ingen... Er det, ja, jeg vet ikke, jeg vil sjekke gjennom alle kortene her. Star Destroyer, Boba Fett... Ja, men du er så Boba Fett. Nei, jeg tuller. ingen Boba Fett her. Bare Rebels og Imperiet. Ingen sånne Scoundrels, så heter det. Men ja, andre spill som er tilsvarende, det er Elder Sign. Det er et spill hvor du skal slåss mot monstre. Veldig likt, du skal matche terninger mot symboler. Men der har du faktisk litt flere terninger fra starten, som er et fint utgangspunkt, at du har litt mer variasjon. Du har markører som du kan lett få tak i for å trille om terninger. Det er også veldig fint. Og du har sånne progressive markører på hvert kort, som hjelper deg å klargjøre det kortet og få belønning. Her får du nesten ingen belønning, det er kjempetrist. Så Elder Signs er mye bedre spill sånn sett, og enklere også, mye mindre regler, du har ikke spilt det. Et annet spill er Total War fra Knizia. Da skal du krige mot hverandre, og ta slott fra hverandre. Akkurat samme greier, du har det kortet her, dette er ditt slott. Nå skal jeg angripe det med de terningene, og så tar jeg det fra deg. Ja, men også... her er det flere liv da. Ja, men det er bare ett liv i de andre spillene. Ja, og det er bedre enn dette. Ja. Så, ja, det kan godt si. Men jeg har ikke spilt de andre Rising-spillene. Du har jo Thanos Rising også. Du kjenner Thanos. Ja, men jeg kjenner ikke den... Nei, det er samme type spill. Da har du Thanos i midten som snur seg rundt. Oh. Men jeg vet ikke mer enn det. Okay. Terningkast fra 1-6 da. Er det et bra spill? Selv om det er vanskelig. Det er jo bra laget, men det er akkurat som at de liksom har laget spillet, og så tenker de sånn, ja, de klarer det helt sikkert. Jeg gidder ikke å prøve det. De klarer det. Ja, det er nok en del sånn sannsynlighetsberegning som er lagt inn i spillet her. For det, jeg vet at det er veldig, det får jo på boardinggeek.com så har det over 7 i rating, 7 av 10 poeng. Så det er jo tydeligvis at folk liker det. Okay. Jeg har gitt en 5-er. Jeg kan spille det hvis noen andre virkelig har lyst, så kan jeg spille. Så det er min følelse. Jeg kan spille det, men jeg kommer ikke til å ta det frem selv. Jeg tror jeg gir frem en 2-er. En 2-er, ja. Ikke for deg.
Men jeg likte veldig godt den Darth Vader-en, og jeg likte veldig godt de tegningene. Mm. Ja, det fin grafikk. Ja, det veldig fin grafikk. Ja. Og tegningene liker jeg veldig godt. De tydelige og veldig fin vekt på de tegningene. Altså, komponentene, topp. Men denne her skjønner jeg ikke helt, denne tegningen her. Ja. Hver gang jeg triller den, så kommer den nesten alltid på grønn eller lilla. Det sånn ser jeg litt fungerer. Du vet ikke når den kommer. Nei, men ja, det var veldig god design da. Ja, nei, jeg synes det veldig fint spill å se på. Men jeg synes ikke det gøy å spille. Jeg har noen venner der som kanskje ser på nå som jeg vil si at de er ganske snille. Ok, snille venner. Det veldig fint. Ja, jeg håper på at de kommer til den mørke siden hvis de ikke skjer det samme med deg. Ja, bare ikke trykker med rappen du, så. Ja, ok. Trykker av igjen. Men ja, dere snille venner til Kristian, håper dere trykker på liker og abonnerer og deler med deres venner igjen. Så blir det bra, vet du. Ja. Da får vi spredt litt ond innflytelse her. Nei, vent litt. Du likte ikke onde. Nei, jo ikke det. Ja, tusen takk for at dere sa på. Jeg håper dere har fått et inntrykk om dette er noe for dere eller ikke. Vi har ikke gitt så veldig positivt kommentarer på spillet. Nei, men hvis det er noen gang vi prøver det, så prøv det. Ja, jeg håper vi har hjulpet deg til sånn at dette er ikke noe for oss i alle fall. Men da gir vi det sånn at de ikke vil se det da, så ja, det er vår mening. Så, håper det er nyttig for dere. Men ja, tusen takk for at du så på. Ha det bra. Nei, du skal alltid...